Torleif har kun sittet på post i noen få minutter, da skuddet smeller ned i lia, der jagerne nettopp har begynt å gå. Og det viser seg at Jarle har skutt en stor bukk langt ned i lia. Jævlig fart, så brønte jeg over og fikk den midt. Kjempegreit. Du, Jarle, da? Ja. Ha en gratt leder. Kugrein, da? Å, fy faen. Ja, det er sikkert, sikkert mange dyr i det. Er du på kartongene? Ikke usannsynlig. Togbærlaken på råten, da. Brenn av et. Ja, dette her er det. For å aldri oppleve søren. Halv stikk. Sånn, ja. Skal vi ha flert oss? Det viser seg at Jarle Thorheim har skutt den største bukken i området på over 40 år. 140 kilo tung og et 13 greiners gevir. Etter flere drev samme ettermiddag sitter Thorleif igjen på post. Denne gangen oppe på fjellet, og der skjer alt på en gang. Den er kul, da. Det er bra soppdannelse. Sånn skal kule se ut.